Hei da. En liten eske. Red 7. Det ser ut som en sånn her James Bond-kodeaktig spionting, ikke vel? Men det er ikke det. Det er et enkelt kortspill som ser sånn ut. Red 7. Og baksiden har en fin farge med et stort tall på. Hva i all verden er dette her? I tillegg så står det kort på midten her. Du er rød syv. Høyeste kort vinner. Det var veldig enkelt. Men, sant også. Hver runde så må du vinne for å komme videre. Hæ? Hello! Du skjønner det, at på din tur så må du vinne. Ok? Det høres veldig rart ut. Men det er litt feil også. På din tur så må du... Dette er regelen som gjelder for runden. Og den kan overstyres med å spille et kort sånn. Da er det en ny regel. Og hvis du kvalifiserer på den regelen der, så vinner du. Det vil si at du ender i runden. Her står det da, mest kart under 4. Og da må du sjekke kortene du har foran deg, som er sånn typisk. Jeg har ett kort som vi kvalifiserer her nå. Hvis en annen spiller har ett eller flere enn meg, sier at naboen min har dette, så kan ikke jeg klare den. Da må jeg ikke spille kortet der. Så på min tur så kan jeg spille to kort, opp til. Jeg kan spille et her, og der. Eller her. Altså begge de to, eller en av plassene. Så, nå er det den som har høyest kort som vinner. Hvis det ser sånn ut, mot den, så har jeg en sekser mot en toer. Ok, da er jeg fremdeles kvalifisert. Da kan jeg spille et kort, si sånn. Og da er turen min ferdig, sier jeg. Da går turen rundt bordet. Og så kommer jeg til han igjen. Han ser nå at du har det høyeste kortet. Det går ikke. Men han spiller kort som sier sånn. Nå gjelder regelen flest kort under 4. Og i tillegg så spiller han en 7-er, så han hadde den. Nå er en 2 kort under 4 mot hans ene kort under 4. Så det vil si han kvalifiserer. Han er ferdig, og så er det din tur igjen. Nå må du sjekke... Oi, det her klarer du ikke. Jeg kan ikke spille ett kort under 4, for det har jeg ikke minst, eller flest mener jeg, men likt, og det går ikke. Men jeg kan spille en ny regel som sier sånn. Flest av forskjellige farger. Det har jeg. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 farger mot 2. Så jeg leder denne runden, og jeg kan velge å spille et kort her. Er du forvirret? Ja, det er egentlig ganske enkelt spill. Du må bare kvalifisere for den regelen som ligger i midten her, og så er du inne i spillet. Hvis ikke, så er det ute. Det finnes uavgjort i spillet her. Vi har en veldig fin skjema her som viser hvilken farge som overvinner et annet farge. Så hvis du spiller en rød syver, så er det sterkere enn en blå syver, for eksempel. Så du kan alltid bruke den her som en tiebreaker. Det vil alltid være en tiebreaker, og ikke noe... Hvis det er noe likheter, så sjekker du på fargen, for de er alltid unike i spillet. Det finnes ett tall av hver farge. Så det er basic spill. Det er litt kjekt, det er det, men vi kan gjøre det enda mer komplisert. Du ser, noen kort har et symbol oppe her. Det vil si at når du spiller de foran deg, så må du gjøre den handlingen som står. Det er ikke alltid gunstig, men av og til er veldig gunstig. Så det spørs litt på det. Men spillet går bare på rundt bordet, og du ser på hånda di hva du har. Feil kort. Du ser på hånda di hva du har, så ser du på hva som ligger ute på brettet, og da sjekker du med alle spillene som ligger ute. Og du må endre regelen, ok, sånn. Det er mest av forskjellige farger. Jeg har 1, 2, 3, 4 forskjellige farger. Jeg vinner nå. Og det er sånn det går. Men reglene endrer seg hele tiden underveis, og det er utrolig lett å komme inn i. Det er bare å finne ut hva som kan være lurt å gjøre. Av og til er du veldig uheldig med hva du trekker, og av og til så er du veldig heldig med hva du trekker. Men det kommer litt an på hvordan rekkefølge du spiller kortene i forhold til hva som ligger på bordet og hva de andre spillene har. Men mye flaks er selvfølgelig involvert, men spillet gir deg en følelse av kontroll. Og det er kjekt. Så, Red 7, det er ikke et nytt spill, men det har fått Golden Geek veldig bra poeng, og Seal of Excellence fra The Dice Tower. Det er gode indikasjoner på at det er et bra spill. Og spillet er så enkelt å lære bort, og så enkelt å spille, men det er så mye sånn trikkerier der med disse her reglene. Åh, skal jeg gjøre det nå, eller skal jeg gjøre det etterpå? Skal jeg spare på henne? Skal jeg spille den nå bare for å bli ekstra sterk med en gang? Og så kommer noen og endrer til en regel du ikke har tenkt på. Sånn, åh nei, åh nei. Og alle reglene står hele tiden på kortene som du har. Veldig lett tilgjengelig. Så du slipper liksom å kikke på dette her. Av og til kikker du på den for å sjekke fargeskalaen, men
Det er så enkelt spill. Alt står jo her på kortene dine. Så bare spille ut. Jeg anbefaler at du ikke spiller med disse her ikonene til å begynne med. For det krever litt ekstra tankegang. Men å spille uten ikonene er også et veldig gøy spill, synes jeg. Så Red 7 kan kjempeanbefales. Det er en slags filter, men det kan fort ta tid hvis du sitter med noen tenkere. Og det spørs jo hvor mange poeng det får hver runde også. Alt er så får du en regel. Du vinner på regelen at du har færrest, eller mest under 4. Så beholder du de kortene her, så har du 4 poeng. Mens av og til så har du de som har det høyeste tallet, og det er 7 poeng. Altså, det varierer veldig sterkt på hvilke kort du skårer med, og hvor mye poeng du får. Kortene du skårer med, derimot, de går ut av spill til neste runde. Og da har du litt mindre valgmuligheter til neste runde. Så spillet, hver runde går fort og fortere, for det er færre kort i spill. Men sånn er det. Ja, det er Seal of Excellence, Dice Tower, hallo. Det er så klart å anbefale dette her, men det er også fordi jeg liker det selv. Så løp og kjøp. Ok, takk for at du hørte på denne episoden av Brettspillet Takas. Det spillet her ble stemt frem av mine Patreon-settere på patreon.com/takas. Så jeg håper du å sjekke inn der og ønsker å støtte meg både økonomisk, og du kan stemme frem hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Ok, snakkes!